står jeg med Oskar og Simon som klare til å sette I gang det som kvartfinale Heads Up NM. Oskar, hva tenker du om oppgjøret og hvordan skal du ta det til en semi? Nei, altså det blir vel som jeg gjør som tidligere. Det har funket greit hittil. Og hva har vært tidligere? Nei, altså krige litt da, spille mye hender. Det det som gøy. Fordelen at du I hvert fall garantert mange hender I dag, Simon, som Oskar sier her. Men hva det som har gjort at du har kommet så langt I turneringen? Nei, altså, det jo litt tilfeldig når du heads up litt kort og litt, men du har jo gjerne spilt bra da I flere matcher. Jeg tror ikke du kommer hit til å spille dårlig, men ja, jeg ganske ydmyk person, så det, nei da. Det var faktisk det jeg skulle si, altså ydmykheten, den på plass. Vi ser om den der råskapen også på plass. Vi klare med første oppgjør her, og vi går videre til neste. Ja, når det gjelder dette neste kvartfinaleoppgjøret, så kommer det til å bli bedre kjent med dem. De skal nemlig sitte bak oss her på TV-bord, og vi har litt blast from the past. To ganger heads up NM-vinner. Øyvind Larsen, du på plass igjen, du? Ja, får prøve på nytt. og hva det som gjør at du så glimrende I akkurat heads up? Jeg har spilt veldig mye heads up før, men det jo over 10 år siden. så nå det bare, det jo litt erfaring, selvfølgelig. Jeg har ganske mange hender spilt totalt sett I mitt liv, men... Ja, det blir en ny match nu og det føles veldig 50-50. Bare satse på gode kort, gjør det beste. Ja, så har jo et tøft utgangspunkt, mannen med det fineste navnet her, Sverre. Han skal jo forsøke å slå en to ganger NM-mester I heads up, men gammel kunnskap, holder det I 2023? Ja, erfaring viktig I heads up, det ingen tvil om det, men jeg ser frem til en spennende match. Og hva det som har gjort at du har gått så langt? Jeg tror det en blanding av litt flaks. Det jo høy varianse I heads up, men også godt spill. Så her alle muligheter. Godt spill, nøkkel. Og mens vi akkurat starter her nå, så tar vi de to siste kvartfinaleoppgjørene også. Vi starter da med verdensmester, Espen Ulle Ørstad. Du skal bryne deg på en ordentlig rutinert herremann I dag. Hva det som har gjort at du har kommet deg så langt I denne heads upen? Fått gode kort. For det meste. Fått gode kort og sikkert spilt ok. Jeg ikke noen sånne her superstjerne heads up, men jeg har spilt så godt jeg kan, og ja, det har gått greit. Og Frode, hvordan senker man en verdensmester? Nei, man må ta med seg 53 års erfaring med poker da, så håper at det nok. Vi beveger oss bare videre til det neste kvartfinalet, siste kvartfinalet oppgjøret, som rett ved siden av her. For Simon, han skal bryne seg på en ung gutt som virkelig I ferd med å slå seg inn I bevisstheten til de fleste pokerfans her, og hvordan tar man knekken på ung gutt her? Nei, man spiller gode hender da, treffer bra, sikkert. Nå må ta det noen av gangen. Ja, altså, jeg merker at du gir tips her, så det utelukkende gode hender du spiller, ikke sant? Ja, så jeg skal til by Mensa-intervju. Jeg tegnet på styrke. Konge dame femflopp, tusen bud her fra Simon og Sander. Han skal egentlig svare samtidig som han også skal svare på spørsmålene våre. Så vi ser hvor gode de på multi her. Hva sa du? Jeg kan multi der, skal det gå fint. Det blir et syn også her fra deg I starten. Hvordan vil du oppsummere turneringen så langt for din del? Det har vært veldig gøy å spille. Heads up veldig mye mer action enn til vanlig, så jeg vet ikke, jeg koser meg veldig mye mer da. Det krever litt mer, blir litt mer sliten. Men utenom det så har jeg det som plommen I egget. Lykke til, og vi kan jo egentlig følge dette bordet her mens vi avslutter, for vi ser her at det ligger en kongedame 5-8. Det kommer et bud på 2200 inn I midten, potten som ligger der på cirka 3,5. Det var jo da også et bud på flopp, hvor det kom et syn her, og Sander han skal etter hvert svare på dette budet. Vi kan la den få lov å forbigå akkurat nå, så kommer jeg tilbake med en oppsummering til dere, Stig og Kjetil, på hvordan den potten endte.